Every day I'm hustling. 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 Ok, kutt den drittsangen her da. Jeg så jævlig lei av den. Jeg altså sånn, dere har sikkert sett meg gjøre den ganske mange ganger. Men det ikke derfor jeg her. Jeg skal egentlig bare introdusere tema til revyen liksom. Men jeg skjønte at det var ikke så mange som skjønte det på det møtet mitt som vi hadde forrige gang. Så jeg tenkte bare å gå litt grundig gjennom det. Men før jeg gjør det, så må jeg bare si av den sangen her. Den, altså sånn, altså dette min national anthem. Sånn, jeg knuller til den sangen. Altså sånn, hvis, spesielt til gutta her, hvis noen her trenger litt tips på soverommet, altså bare altså slutt å ligge til sakte sanger. Altså bare spill noe gangster shit, og så går det inn der og bare... Every day I'm hustling. Every day I'm hustling. Every day I'm hustling. Jeg lover deg, hun kommer til å stå der og bare... Jeg skal på jobb i morgen, god damn! Sånn, ja, men igjen, det ikke det det handler om. Det altså jeg skal bare introdusere temaet for mye. Det eneste jeg sier at hvis, altså sånn helt teoretisk, hvis du hadde jobbet på Mac'eren da, på drive-thruen, og så kommer det en inn og bestiller en nummer 7, med ekstra søtpotet fries, og du den eneste som igjen i den morapulleren her. Alle ute. Og du spiller den her på anlegget. Bare, altså, la oss bare kjøre en gjennomgang av det. Every day I'm hustling. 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 Who the fuck you think you're fucking with? I'm the fucking boss. 745, why don't you spill this fucking boss? Jeg er så jævlig, fy faen, om du, jeg sverger Jesper, hvis du spiller den en gang til nå. Unnskyld meg. Hva det? Altså, sånn, vi har, det passer jævlig dårlig, vi har en revy liksom. Hva betyr egentlig sangen? Altså sånn, hva den betyr? Jeg skjønner jo ikke engelsk. Altså sånn, jeg tror sånn direkte oversatt så betyr det vel sånn, hver dag jobber jeg? Hver dag arbeider jeg. Deg minner meg noe fra gamle dager. Jeg jobber hver dag mellom 9 og 5. Jeg jobber så hardt, jeg runker når jeg kommer. Vi jobber hardt, vi jobber bra, vi jobber langt. Vi tjener masse spenn, vi tjener masse spenn. Hvem
6, 7 Med the bus in seconds flat. Took a smoke. I fell into a dream. Altså, det jo helt uakseptabelt, synes ikke dere det? Det helt uakseptabelt. Altså, det som nettopp har skjedd, det er nesten kriminellt. De har ikke hørt med oss. Altså, de har ikke hørt med oss hva vi sier. De har ikke spurt meg hva jeg mener, har de spurt deg hva du mener? De har ikke spurt meg hva jeg mener. De har ikke spurt oss hva vi mener. Om at de skal komme til vår fabrikk. Vår fabrikk? Ta våre jobber. Våre jobber? Ta vår... Det ikke greit. Vet du hva? Jeg nesten diskriminerer det. Jeg synes ikke det innenfor i det hele tatt. Hva synes dere? Er det innenfor? De har kommet til vår fabrikk, ja. Halva. Nei. Det er ingenting du trenger å bry deg om. Det er bare sånn gutteprat. Det er bare gutteprat. Ja, den skal du dreie av. Ok. Jævla hore. Nei, vet du hva? Jeg kommer til å miste jobben min. De er flinkere enn meg. De er flinkere enn meg. Jeg kommer til å miste jobb. Altså, har du sett hvordan hun Johanna i 5. etasje? Johanna i 5. etasje, ja. Hun er flink til å håndtere verktøy. Hun er flink til å håndtere verktøy. Dobbel betydning. Nei, det ikke greit. Altså, når det vi menn skal bli hørt og stå opp for det vi mener? Ja, vi må si ifra. Vi er jo nesten undertrykt. Vi er undertrykt, sier jeg. Det ikke greit, altså. De svarte i USA hadde jo sin frigjøring. Hva forskjellen med oss? Vi er undertrykt, vi også. Altså, det her, vet du hva vi trenger? Vi trenger en revolusjon. Vi må ha revolusjon, det ikke greit. For vi skal ikke ha kvinner her. Vi skal ikke ha kvinner her. Vi skal ikke ha kvinner her. Hvis de skal jobbe her, så skal de ikke ha på noe klær. Vi skal ikke ha kvinner her. Vi skal ikke ha kvinner her. Hvis de skal jobbe her. Å, helvete. Hva er det nå? Nei. Hvor mange ganger skal jeg si det? Det er jo bare kønn, da. Jævla drittunga, det er så jævlig barnslig! Det er jo bare kønn, da! Nei, fy faen! Nei, men... Jævlig hore, sier jeg nå! Hva er det? Ditt er drittig, ikke dritt opp! Nei, det var bare kønn! Det var bare kønn, sier jeg nå! Jævla hore! Det er ille gøtt med mango IPA, altså, men altså, vi må snakke om tics. Altså, jeg er ikke fjern for å dra meg i fingeren og kolde meg en protese for å si at tics er ganske digg. Er du enig? Woo! Han var jo med i den, i Paradise også. Han var jo jævlig god figur der, da. Altså, jeg synes han er god representant for vårs, da. Ja, skal vi ta en slurk mango IPA, da? Nei, men bare...
Kom her. Du, Andrea, jeg vil prate med deg om noe. Ja. Det høres sikkert helt teit ut, men du husker for noen uker siden bak siden, hvor vi hadde en sånn fest med skuespillerne etter vi hadde akkurat blitt valgt. Ja. Og Flo sa sånn, første mann til å kysse Samuel for resten av vinen min, og... Ja. Og alle syntes det var dritlettis å legge det ut på backstage. Ja. Ja, jeg syns ikke det var så gøy. Men er det fordi at du ikke syns at det var gøy å kysse med, eller? Nei, altså det er jo ikke noe galt med selve kysset, altså det er jo... Nei, altså det har ikke jeg noe imot det, men det blir... Nei, det blir feil sagt, men... Men, fy faen. Fordi vi skulle jo aldri poste det. Alle tror jo at vi er sammen. Og vi spiller jo bare videre på det, driver og kødde flørter på skolen og alt sånt, men... Ja, for det er bare kødde, ikke sant? Ja... Skulle vi kanskje dobbeltsjekke? Altså, jeg gjorde bare på kødde. Det var sånn her, loleren. Ja, sier masse, fy faen. kan vi bare, vi kan jo bare ta et nytt kyss. Ja, for vi er bare venner. Ja. Det hadde ikke vært noe, hvis vi er venner, så er det, da ser vi det, det er liksom ikke noe. Ja. Ja, og så, jeg skal slutte å prate. Hva faen i helvete? Ja. Gidder du være litt mer effektiv med den moppen der, liksom? Altså, hvis det er noe støv her, så får jeg helt anfatt. Jeg har sånn der pollenallergi. Det går faen ikke. For en jævla rikmannsverd! Stakkars deg. Så jeg må dra
langt vekk herfra til Hamar eller til Granka. Jeg passer alt vinner banalt til mitt siste kapittel fortalt. Penger, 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 alt jeg trenger i en rik manns verd. Penger, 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 livet fenger i en rik manns verd. Alt jeg kunne fått gjort hvis jeg hadde mer penger i en rik manns verd. Penger, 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 alt jeg trenger i en rik manns verd. Penger, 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 livet fenger i en rik manns verd. Alt jeg kunne fått gjort hvis jeg hadde mer penger i en rik manns verd. I en rik manns verd. Når vi skal ja, få en jobb gjort her. Takk. Ja, tusen takk. Tusen takk. Pedersen, kom inn. Sånn, lukk igjen. Jobb gjort. Yes, hvor du? Du skal nå, Pedersen. Jo, nå skal jeg hjem til kjæringen. Du vet, samme gamle. Vet du hva jeg skal nå? Hvem jeg skal til? Nei, hva skal du nå? Jeg skal til... Mora di! Å, herregud. Hva skjer nå, Pedersen? Ok. Ja. Mora mi. Hva skjer nå? Pedersen? Hvorfor sier du noe sånt? Hvorfor sier du noe sånt til meg? Hva er greia nå? Pedersen, mora di liker deg ikke, ok? Se på deg. Tror du en mor kan være stolt av en sønn som går i sånne klær? Det er søppel! Nyeste mote. Søppel. Drit! Jeg trodde det her... Dette har jeg arvet av bestfar, og jeg ble fortalt, nei, det kult, Pedersen, vær deg selv, prøv ut noe nytt, det vintage, det er vintage stil, og det kjempekult. Pedersen, det ikke vintage, det søppel. Hvorfor skal du alltid være sånn på meg? Flekka deg buksa, inn i søppelkassa. Kom igjen. Jeg vil hjem. Kom igjen. Kom igjen, Pedersen! Du er ikke noe snill mot meg. Først skal du være mora mi, og så er det buksene mine, og så er det, og så er det hele meg, og så er ikke jeg bra nok, og så er det... Du er verste person, Jan. Mora mi er glad i meg, hun sier det hele tiden. Hun sier det hele tiden, og det er ikke gøy å skulle være han da, og så bare... Fy faen, Pedersen. Thank you.
hver dag arbeider mer enn 152 millioner barn rundt om i verden. Helt ned i 6-årsalderen tvinges de til å ha 15 timer lange arbeidsdager, hvor de jobber som tjenere. De går ikke på skole, og de lever som slaver. Håpet deres om en fremtid, det er ikke større enn en liten nøtt. Jeg er nødt til å samle penger, spise middag med gamle venner, gå på tur, ta en lur, jeg er sur, men så kom du og gjorde dagen min litt bedre. Halla, bror! Fuck you! Våre problemer er meningsløse. Og gruer de seg til å bli 8, for da er du plutselig tøse. Boykott. Vi må boykotte fast fashion. Det er sløse. millioner søppel i havet i året. Det kreves 75.000 liter å produsere... Faen! 75.000 liter vann å produsere et par jeans. Og det går 15 tonn plast i havet hvert sekund. Nei, faen, hvert minutt. Hvert minutt. Det hadde vært jævlig mye. Plastikk tar trikk for å redde miljøet. Trikken er din venn, ikke krasj med den! Hvis du trenger en venn, så kan du ringe Mental Helses hjelpetelefon på 116-123. Riktig, jævlig gøy. Fuck you også. Hey, yo. Hva faen? I helvete. Bro, den her er jo fire, jo! Hva mener du tok den ut av søppel, mann? Kan du ikke kalle klær fra søppel av fire, mann? Det er jo ikke søppel! Det er jo vintage! Du kan ikke bare plukke opp alt plaggene fra bakken og kalle det vintage bare fordi det er gammel? Hold kjeft, jeg har et poeng. Jeg har en teori. Du kan ta et hvilket som helst plagg fra 1700-tallet, kalle det vintage, og da er det fashion. Nei, det er ikke det helt tatt. Hør her, hvis du fortsetter med den tankegangen der, kommer du til å ende opp som tanta di. Hva er hun tanta som ble faen meg banket opp? Morra, bror, han skal ikke prate om, kan ikke prate om tanta mi på den måten. Helt ærlig, helt på ekte. Sånn, åh, au. Helt ærlig, mann. Jeg lover. Hvis du fortsetter med den tankegangen der, kommer du ut som, til å ende opp som han der. Kjedelig. A4. Olle. Misslykka. Nei. Fuck det der. Nei, altså. Skjer ikke. Chattis. Fabrest, hva hiske for tonight? Og for oss som ikke gikk på kostskole, hva? Hver mann er ansvarlig for sin egen lykke og sin egen formue. Musikken mine hører. Oh yes. Laks. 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 Laks, laks, laks. Det er det vi er her for. Yes. Yes. Klassiske pump and dump.
Børsen åpner om 5 minutter. Jeg legger inn 30 millioner. Jeg sier for til dere når det klart. Og så selger vi. Og det som så jævlig fint med dette gutta, det at vi kommer til å tjene jævlig mye penger. Ja, fy faen. Det som å se meningen i livet rett foran seg. Det så deilig. Skjønner kribler. Hva jeg egentlig meningen med livet? Lukten av penger, eller hva? Penger en illusion. Eksistensen vår en illusion. Det som han Nietzsche sa. Gud død! Tar vi det helt rolig nå, eller? Gitta. Mening en illusion, så lever vi i en syklus av relativisme. Det som om kvinners verdi var et bilde på vår eksistens. Den skjønte jeg, det ikke eksisterende. Den liker. Men hvis det ikke noe, hva er det da? Jeg vet da faen jeg, gutta. Helvete. Fett. Sorry, sorry. Nei, det var herlig da, men vi kan legge den der, eller? Ja. Det gjør vi. Det er greit for dere, eller? Beile, nice. Ja. Hvordan står det til med fruen? Nei, hun har så mye botox i ansiktet nå at hun, jeg får ikke frem et eneste uttrykk i trynet hennes. Ja, det som å tolke uttrykket til en bowlingkule. Ja. Klassisk golddigger hun der. Ja, det hun jo, men du må huske på at golddiggers er våre beste venner. Det horer som du slipper å betale for. Nei, fokus! Nå holder vi hodet kaldt. Markedet er ferdig med å åpne. Hva er klokka? Jeg er klar. Nei, det har vi ikke tid til. Hva er egentlig klokka? Nå har vi 10 sekunder. Og hva er tid? Vi har 10 sekunder, kan vi droppe det? Hva er dette som mål oss? Nei, jeg mener, hæ? Hvorfor? Uten noen mål. Har vi ikke... Som drap oss uten å være til. Er det egentlig mulig å befinne seg i notida? For notida springer jo fra oss. Nei, kan vi bare slappe helt da? Fortida. Eksisterer bare jeg i mener, våre erindringer. På fremtiden, jeg... kun reell forventninger våre. Kan du slutte? Ja. Takk. Misser vi det? Ja. Faen! Det er peniser! Fitte faen! Faen i helvete! Det er noen peniser, ass. Nå mistet vi hele dritten. 50 millioner kroner i dag. Helvete, ikke det? Ja, neste gang da. Penis, ass. Nei, herrer. La oss glemme det. Skal vi heller ta oss og konsumere litt penger i stedet for, eller? Ja, butikken tenker dere det samme som meg. Det kan jeg være med på. Slukke tørsten. Der har du meg igjen. Jeg vet ikke med dere, men jeg har behov for å slukke tørsten. Uten tvil. Nei, men gutta, er det innenfor å drikke julebrus i november, eller? Nei. Situations at the door, so grab somebody and get your ass on the dance floor. Let's get it,
Være rik og bud på bygdøy. Jeg skulle gjerne jobbe hver en dag. Og helsa skulle være mye bedre. Men nå trygda det eneste jeg har. Hvorfor tenker alle alt det verste om de som sitter på kaffe klokka tre? Skattepenger går ikke til muffins, men til meg som trenger dem mer enn deg. Takk for meg. Fy faen, den sangen her, ass. Jeg bare sier det. Altså, jeg fikk litt kjeft i sted, for jeg gikk litt over tida, for jeg skal egentlig bare introdusere neste sketsj. Men jeg må bare snakke om den sangen her. Altså, bare sånn, den sangen her kan få de minste seierne i verden til å virke som majestetiske øyeblikk i livet. Bare se for deg. Altså, la meg gi dere et eksempel. Jeg lover jeg skal introdusere neste sketsj. Ja, jeg blir veldig kort, jeg lover. Jeg har bare sånn 7-8 eksempler. Se for dere, ok, du går inn mot bussen, du kommer deg inn på bussen, og det er bare ett ledig sete igjen, så du tar det. Ikke så veldig stort, men kjempemajestetisk med Lil Nas X. Kom igjen, få det på. La oss spille gjennom det. Kutt den der. Det er ikke dere sketsj. Det handler ikke om dere. Slutt. Altså, nå synes jeg bandet har vært lenge her, eller? Jeg skal introdusere neste sketsj. Jeg må bare si en ting til. Altså, se for deg at du har sittet på bussen, og så har du ikke billettkontroll. Nei, du har ikke billett, og så kommer det billettkontroll. Og du klarer å snike deg ut døra. Helt ubemerket. Med Lil Nas X i bakgrunnen. Altså, hvor fett hadde ikke... Bandet, spill den igjen. Kom igjen. Gjør det! Hei! Kutt den der! Ja! Hei! Kutt! Møkkaband! Drittsted! Faen, jævla møkkarevy! Gi meg ingen sketsjer også! Fuck den dritten her! Fuck deg! Spesielt deg! Fuck dere! Jeg hater dere! Jeg trenger dere uansett! Morgenknullere! Neste! Hei, det er jeg som skulle søke for den nye koordinatjobben for NRK P3. Ja, stemmer. Yes. Bare før vi begynner, hva heter du? Hansen. Ja. Ahmed Hansen. Her er CV-en min der. Ja, nei. Hva var det du sa igjen? Ahmed Hansen. Ah. Ahmed. Ak. Ahmed. Det er ikke så vanskelig, Ahmed, egentlig. Ja. Det her høres kjempebra ut, så jeg tenker at rett og slett du har fått jobben. Velkommen til NRK. Ja, du snakkes. Nei, velkommen til NRK.
Ja. Var det? Ja. Ja. Velkommen til oss. Ok. Ja. Ja. Takk. Regnskapsfører for Norge rundt. Har du noe utdannelrelevant erfaring til den jobben? Ja. Jo, jeg har jo gått på skole. Ja, ok. Ja, så har jeg hatt sånn matematikk og sånt. Det er vel regning der. Og jeg sluttet jo på skolen på et tidspunkt da. Hvor tid var det nå igjen? Når jeg begynte å få puppa. Ja, ok. Men jo, etter det masse jobberfaring. Jeg er i salg- og servicebransjen, da. Så jeg kan masse regnskapsføring. Og derfor en perfekt det. For å føre regnskapen til Norge rundt. Ja. Ikke sant, ja. Så det egentlig jeg lurer på nå er den dialekta di. Er det naturlig, eller snakker du egentlig bokmål? Nei, den er ekte. Ja? Ja. Den er ekte? Ja. Mm. Ah, men vet du hva? Velkommen til oss, du har fått jobben. Velkommen til NRK. Takk! Neste. Hei, jeg kommer med... Ja, var det kameraassistent? De fregnene, er de påmalt? Eller... Nei. Nei? De er ekte? Ja, men vet du hva? Velkommen til oss i NRK. Du har fått jobben. Jeg kommer bare med Red Bullen du bestilte. Jeg ble ansatt her forrige uke som praktikant. Ja, beklager for den. Neste! Hei. Ola Olsen heter jeg. Hyggelig. Her har du CV og... Ola Olsen, ja. For det var det det het. Det var det. Ola Olsen. Da må jeg bare si beklager, men du får ikke jobb hos oss her i dag. Hva? Men du kan prøve en annen gang. Hæ? Hva er det du mener nå? Altså, har du redd at lest søknaden min? Vi har ikke startet en 20 gang. Nei, jeg har ikke det. Ja, men, altså, ja. Hvis du hadde lest den søknaden, da. Så jeg sier at jeg har 6 års erfaring for denne jobben. 6 år. Det er 2190 dagers blodslit rett ut av vinduet. Har du egentlig en eneste grunn til at jeg ikke skal få denne jobben der? Grunnen til at du ikke får den jobben er at 33,3% av kanalens ansatte er hvite menn over 25, uten dialekt og minoritetsbakgrunn. Ja. Mm. Var det slik? Kan du gjenta det siste du sa? Ja. Du får ikke jobben fordi 33,3% av kanalens ansatte er hvite menn over 25 uten dialekt eller minoritetsbakgrunn. Ja. Ja. Mm. Det var slik, ja. Ja. Men fedrene mine er jo homofile. Men hvorfor sa du ikke det før? Velkommen til oss i NRK! Hei, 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 hei. Søster.
ikke egentlig bli psykolog. Hun trodde bare det var riktig vei i livet. Vil hun ikke? Hun sa det til meg. Men er det egentlig noe vi har lyst til, eller gjør vi det bare fordi vi tror vi må? Tusen takk. Hun har lyst til å bli som store søster. Er det noen ønsker som bare kommer fra oss selv, eller? Eller tenker vi bare på hva alle andre gjør? Av og til så føler jeg at jeg vil noe, jeg vil. Men så tenker jeg at jeg kunne jo like gjerne villet noe annet. Jeg føler en driv til å jobbe hardt. Men så av og til så bare så falmer det liksom. Og så må jeg tvinge det frem igjen, prosessere det på meg selv, overbevise meg selv og alle andre om at lysten er ekte. Men jeg kunne like gjerne brukt lysten til å bli førskolelærer. Som til å bli skuespiller. Eller Kiwi-medarbeider. Åh, ja, faen, det gikk for blå skjorte, du. Nice. Norwegians, mate. You guys are looking so cold, bruh. Listen, listen. I'm from Australia. Hometown, hometown. Oi, that's really cool. I mean, very hot. Come on, guys. Drop the acting. Loosen up, huh? Allow your bodies to feel the warmth. Accept the sweat, the small dripping droplets of freedom and love. Turning my sweat into diamonds that fall through the sky. Love, Norwegians. That's what life's about, homie. Love? Yeah, yeah, like the warmth inside of you. You feel me? Yeah. Yes. Yes. I actually feel warm. Yeah, live, bro. That's what I'm talking about. Me too. Me three. Thank you.
jeg faller ut av senga og kommer inn I stua Så man kan spille og hilse på trua En dag Og hopper inn I dusjen og kjenner pulsen øke Tusen folk ute på veien og strøker Folk som meg på jobb fra 9 til 5 Jobben 9 til 5 Hvordan skal jeg tjene penger? Er så vidt det går Alle tar men ingen deler Bare bruker meg Ingen takker for ting lenger Og det så mye Hvordan vi sprenger Jobben 9 til 5 Du har lite skam og styrke Det skjerpingstid Og nå skal jeg tjene penger Alt kan endres nå Finne mening av det livet Dette går så bra For det hender I tide Du har drømmer De vil se dem bruse Fylt der og se deg sus Men din vilje vil aldri forsvinne På samme reise som alle du kjenner Snart går tiden hvor vi bestemmer Vind skal snu og alt skal dra vår vei Jobber 9 til 5 Hvordan skal jeg tjene penger? Så bitte kål Alle tar men ingen deler Bare bruker meg Ingen takker for ting lenger Og det så mye Hvorfor vi strenger Jobber 9 til 5 Hvordan livet skal få styrke Skjerpingstid Og nå skal jeg tjene penger en rik manns verd Uansett hva de sier Det med blod eller tårer Hvor så han smiler Vi til fem Det var det.